Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til det magiske, mystiske eventyrlandet av Battlefield Heroes. Jeg er i dag igjen, hvor er dere på lista? Jeg vet egentlig ikke helt. Men det er pregame, hvis det går ut. Bare join meg du, det er plass til meg. Jeg er alene på denne fantastiske byen, som da jeg kan ta en liten panorama over. Så vi har to flag... To flag! Så, hva vil dere gentlemen diskutere over en god kopp med te, litt ekte rifle battle magenta? Jeg vil snakke om at jeg svetter sånn seriøst nå. Ja, Ruben, kan vi finne et sånt ordentlig tema bortsett fra kroppsåpningene dine? Global oppvarming! det kjører... Hva er egentlig deres mening om global oppvarming? Tror dere at liksom det kommer til å ende oss? En eller annen gang så kommer mennesket til å utslette seg selv. Men på hvilken måte skal liksom mennesket utslette seg selv? Jeg mener, det er jo mye spekulasjoner om zombier. Nei, dere vet hvordan zombier, den neste utviklingen av, jeg kan kalle det zombieteknologien da. For at det russiske dopekrokodill, som gjør det at huden din rotner, og så har vi det dope badesalt, også kjent som bath salts. Som får deg til... Det var en mann som spiste av fjeset på en annen mann med bath salts. Ok. Så det er liksom... Men egentlig... Så er zombies, de er jo levende døde, det er for så vidt riktig. Men egentlig så var det på Hawaii, så hadde jeg sånn... Gift. Og et par dråper av det var nok til å drepe fem stykker. Det er tusen, Vetle. Og seriøst, Ruben. Det gjør bare en commentary dårligere når du interrupter. Og så... Bare, han bare gift, han liksom bare ga den gifta til folk, og hvis de overlevde, så var huden disse så bleik, og de var så stygge og livløse, og kunne ikke tenke selv, så ble de liksom zombies, altså levende døde. Det er der det kom fra. Og dette leste jeg altså i et veldig legit Ernie-blad fra 1997. Ernie. Jeg har flagget, wow. Hvem har flagget nå? Okay. Ja, men fysaksen. Ja, Isaksen. Isak er ikke med nå. Wow. Du vet hva, global oppvarming. What? Hva jeg tenker om global oppvarming, det er liksom... Ja, men jeg tenker ikke om global oppvarming. Hvorfor har jeg flagget? Jeg har flagget. Emil, gi meg boost, gi meg... Vent. Jeg er bak deg, jeg dekker deg. Dekker dere. Så det jeg tenker... Det jeg tenker da om global... Jeg tenker vi skal snakke om hvordan menneskeheten kommer til å ende, fordi at vi kommer jo ikke til å være for alltid. Jeg tenker liksom at... Langt ifra for alltid. Det kommer til å komme... Også... Jeg husker ikke helt hvem metall det var, men et av de vanligste metallene, altså kobber, kommer til å være vekk innen 100-400 år. Olje også. Olje. Norge har jo ikke så mye... Norge kan jo ikke bare altså, øse kobber. Ut sammen. Men hvis Norge sparer på den olja, så kommer det til å bli verdt så sinnssykt mye når olja begynner til å slutte og sånn. Ja, men jeg mener, Norge lever på olje. Olje kommer jo til å ta slutt i løpet av de nesten 50 årene. Ja. Det er fordi at vi... What? Jeg sier killen. Med ett poeng. Men det som kommer til å skje da, er at Norge kommer til å miste olje. Vi kommer til å bli et fattig samfunn. For å få penger så kommer vi garantert til å søke hjelp etter Amerika. Amerika må jo betale fordi at de er i gjeld, så de ligger enda mer i... De ligger i enda dypere pengemangel. Det var veldig velformulert setning. Jeg tror faktisk at... Jeg tror muligens at det kan være en av stormaktene da. Liksom enten den... Vår gode venn... Til vår gode venn Øst, Russland, eller vår gode venn Vest. Trodde vi virkelig du mente Sverige, men selvfølgelig, de er jo ikke spesielt gode venner akkurat. Nei, men vi har, de bobler liksom, jeg har ganske sikker på at Tyskland har noe med, hvis det kommer en ny verdenskrig, så vil Tyskland noe å gjøre med den. Ja, fordi Tyskland har tapt de to siste, og da er de ute etter evnen, da. Eller selv om de ville helst ikke forbindes med Adolf Hitler og hans ugjerninger, fordi at... Nei, jeg forbinder ikke Tyskland med det, jeg forbinder Tyskland med hodet der skidame. Heidi Klum? Heidi... Nei, ikke Heidi Klum. Jeg tviler ikke det egentlig på at hun har stått på ski. Selv om jeg ville gjerne sett Heidi Klum i en skidrakt. Åh, ja.
Jeg ville sett Arnold Schwarzenegger i en skidrakt. Wow. You gay, you gay. I'll be back, I'll be back. I'll be badesalt. Men uansett, det som kommer til å skje, det kommer til å... Se for deg dette scenarioet da. Det er krig nå, at Tyskland har... Det er atomkrig, rett og slett. Tyskland har fått the big guns, Amerika har bomba halvparten av Tyskland. Norge er så klart blitt ødelagt av Russland. Nei, det tviler jeg på å skje. Fordi at Russland tar... Russland... Jeg tror Norge kommer til å gjøre sånn som litt... Ja, sånn som i første verdenskrig, og prøve å holde seg ute, men likevel spille en rolle for de som vinner. Ja, muligens, men uansett, Norge kommer til å... Russland ser det på som en stor mulighet, fordi at for en eller annen grunn så kommer kommunismen tilbake i Russland. Russland kommer til å... Lenin kommer tilbake igjen! Nei, denne formen av fiolin, han heter Arnold Fiolin. Han er opprinn. Arnold Fiolin? Han er halvt svensk. Han kommer fra den nye byen i Sverige, den nye byen som heter Norrby. Men offer i Holingen er ikke even president i Russland, jeg bare lurer. Jeg vet ikke. Men uansett, det som kommer til å skje videre da, er at krigen bryter ut. Det er Russland mot Tyskland mot Amerika. Det er altså de store maktene. Så er Kina også. Kina får denne gangen det de vil ha. De får et stillehavsimperium. De har stor makt over, de har sjømakten. Tyskland har luftvaffen og overmakten i lufta. Ja. Men se for deg nå, Russland er i den ene enden. De har tatt Norge, Sverige og Danmark og Tyskland. Nei, Russland. Jeg digger måten å si Danmark på. Nei. Det er så fenig. De har Danmark, Sverige og Norge. Det er deres røde imperium. USA har alliert Storbritannia og Frankrike. Tyskland har ingenting. Vet du hva, jeg Tyskland... har jo først, du bare forbereder krig, du. Nei, jeg gjør ikke det. Det som skjer da... Du kan skrive en ganske god bok, vet du. Takk. Hva sa du? Det som skjer da, er at Russland da, den erklærer krig. England svarer med ild. USA svarer igjen. Og så tar Tyskland det skrittet ingen venter, og bomber Washington. Nå er Amerika uten styre, Amerika... Vetle, ikke si mer, du røper plott i den nye boka mi. Amerikas regjering faller. Det er dramatisk, det bryter ut epidemier i Kina og fra India, det nye viruset som er utviklet av badesalt. Bare du blander inn badesalt i noen, så blir det morsomt. Det blir også stor hungersnød i Norge. Norge går inn og prøver. Norge er nå utrolig irriterte etter at Russland har tatt dem over. Så det blir... Og banka livskiten ut av det. De lager flere allianser. Du vet sånn som gutta på skauen og heltene fra Telemark og sånn. Sånn som Akmanus og de gutta. Jeg skal bli gutten fra skauen. Du blir jenta fra skauen, du. Eller jenta fra kjøkkenet. Ok, jenta på skauen. Jenta på kjøkkenet. Det frykker meg. Så lenge jeg kommer ut i kamuflasjen og... Ruben, du er død, forresten. Du var den første som døde. Du snublet over en stein. En rotten stein. Jeg greide å vrikke foten min da, på en stein. Ruben, ikke ødelegg historien min. Hei, vetle, kan du hjelpe meg? Hjelpe meg. Fort, takk. Ja. Men det som kommer til å skje videre er at Norge går inn. De har allianser. De går til krig mot Russland, sin store hemester. Norge får faktisk kontroll over Russland. Men Sverige, wow. Du er litt vel optimistisk i denne boka, vet du. Men Sverige... Jeg tror Norge ikke greier å ta Russland. Nei, men de greier nok ikke det, men det som er at Russland har utplassert alt for mange i Sverige og Danmark. Og sånn. Danmark. De har liksom ikke tenkt på å forsvare der. Så da, de søker også hjelp av Amerika, så nå har Amerika alliert seg med den sosialistiske makten. Norge. Og derfor skal de bombe Washington. Russland greier på en eller annen måte å slå tilbake, og Norge må få en allianse med Finland. Norge har en allianse med Finland, fordi at de har tatt den store kommunisten. Som vanlig, Schweiz blir nøytral. Mm-hmm. Amerika og Norge er nå mot Tyskland. Amerika har nå falt i stykker, de må alliere seg med Norge. Ja, og Storbritannia og Frankrike. Tyskland gir penger til alle som er fattige, etter hvert.
Jeg skal slutte å gråte tulipaner under greien. Ja. Ok, så også hva som skjer da. Neste som skjer er at Tyskland da. Tyskland har fremdeles atombombene sine som de har fått. Alle lagrer pengene sine i Schweiz. Sånn at de ikke mister penger i krig. Nei, men Amerika, og Amerika må rett og slett søke tilflukt før Tyskland går på det nye angrepet som utsletter alle havneområdene deres. Så nå har Amerika basically smulter sammen. Og, ja. Du kunne lage en forbaska god lydbok eller noe sånt. Jeg er på siste plass. Dette er titlen, wow. det er så titlen på denne episoden. Du har ikke tid til... Tredje verdenskrig. Du kunne laget en god lydbok. Og jeg vil ønske dere med det, alle. Skal du bli farvel. Sånn... Nei, men ta en runde til da. Og så bare del med det. Ta en runde til. Ja. Farvel alle sammen. Å nei.